Se, enda et maleri. Dumt ikke Makini er her og kan få det til å røre seg. Fortell oss hva det betyr. Ta det med ro. Jeg kan finne det ut. Vel? Niks, jeg er helt blank. Skal jeg gå hen til Makini? Jeg er fortsatt redd for at det kan være for farlig her nede. Ja, hvem vet hva som kan skje med henne? Store B! Beisty! Hva? Hopp av nå! Dere, se opp! Spissesteiner nærmer seg! Jeg mener dere nærmer dere spissesteiner! Kibako! Beisty! Innkommende! Dere, land på meg! Gikk det bra, eller? Ja, like hel. Takk, Beisty. Flaks at vi hadde med oss løverikets sterkeste. Du sa det, Ono. Ok. Ono kan fly, men hvordan skal resten av oss komme oss opp igjen? Kanskje vi ikke trenger det. Se! Syns du vi bør gå inn dit? Maleriet sa at kammeret lå dypt under hulen. Vi er i hvert fall dypt. Enda et maleri. Noen anelse om hva det betyr? Jeg tror det betyr at vi er på rett spor. Kom igjen! Jeg håper vi nærmer oss denne store hemmeligheten. Det gjør vi nok. Vi finner fortsatt malerier. Hvilken vei tar vi nå? Er på saken! Jeg har masse erfaring med huler! Hvem vet? Kanskje han valgte den rette? Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.